du sikker på alt det? Ja, det var kjempebra. Tror du ikke han var glad for det, da? Jeg vet ikke. Jeg tror kanskje bare... Jeg vet ikke, det er litt mye bare. Da kommer du, Sander. Fiks på hatten sånn den blir riktig vei, kanskje? Ja, men den hesten for stygg. I hvert fall jakka, da. 9-15, tar du port over. Hei, Sander. Her var baggen. Da har du yes. Det du trenger. Så som sagt, lykke til. Litt sånn, og så pett, da. Sånn. Det blir bra. Se, han kommer der. Sander! Hei. Hei. Det er godt å se deg, kompis. Vi skal ikke... Vi skal ikke kanskje dra, eller? Ja. Greit. Hvordan har du vært her hjemme, egentlig? Stille. Ganske annerledes, egentlig. Jeg er i hvert fall veldig glad for at dere kom og hentet meg. Jeg bytta glasset på den for noen dager siden. Jeg syntes den var litt kul. Jeg tenkte kanskje jeg skulle bruke den. Hei, Sander! Faen. Nå så du sjekk ut, da, siden dressen her. Det er bra! Nå har du tenkt å si meg hvorfor du har fått meg i denne trange dressen. Og... Kjære dommer, nå snakker du skit. Jeg kjenner din datter, vet hva du vil ha. En innskyldning til å få skatt. Hei! Du! Hva skjer etter pilsen din? Pilsen din? Ja. Jeg vet ikke hvor pilsen din er. Din kødd! Du, jeg skjønner etter faen. Du brant den sikker for at du satt på pilsa. Ja, jeg vet det. Å, vent da! Vent! Vent! Jeg tror jeg har den her. Folkens, jeg fant ølen hans. Hei, der, Daniel. Hallo, Isma. Du, bare slapp av. Jeg tar oss med til Nasje på 5,7. Hva mener du med det? Det var helt tom, det. Hva er det sånn? Hva er det sånn? Passer du på Henrik, eller? Henrik, ja. Henrik, jeg er våken da. Ja. Jeg er våken, kompis. Ja. Nå er vi på veien, da. Hei, alle sammen. Det er bra. Det er fint at dere har kommet. I dag er det julegateåpning, og så er det selvfølgelig bursdagen til Toril. Så nå er det tre ganger hurra. Hurra! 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 Og så er det juleverste da, som Toril har inne i nabobygget her. Og så er det Tores bodega, selvfølgelig. Og så, ja, og ja.
faen som skjer? Er du seriøs, eller? Ikke tenk på det. Det går bra. Nei, ærlig. Daniel. Ut med deg nå, kompis. Jeg vil sitte her inne og fryse. Hvorfor er jeg? Jo, det går bra. Vi har snakket med Toril. Hun vet at du kommer. Er vi sikre? Ja, selvfølgelig er vi sikre. Jeg hadde ikke gjort det for sikre og sikre. Nei, ikke sånn. Kom da. Hva gjør han her? Tanten min inviterte den. Faen, det er ikke å tro. Nei, det er litt spes faktisk. Jævlig spes. Faen, det er ikke gitt jeg. Benny, Benny, ta det rolig. Jeg er jo rolig. Han har sonet ferdig. Ja, jeg skjønner. Men jeg skal være rolig. Hella. Lenge siden. Det er en stund. Men hva gjør han her? Hei! Du! Skal du noe sted? Skjønns deg ikke gidd å lage noe. Hold kjeft da. Sander har gjort så mye mer for Henrik enn noen andre. Wow! Wow! Fy faen, altså. Du er så full av dritt, du! Er du klar over hva han har gjort mot familien vår? Jeg vet at du blir Jonas, jeg. Hold kjeft, jævla hore! Og du, jævla morder! Du er så støgg, du! Hvorfor knuser du inn et sånt? Du... Kjører? Nei, Sander, dere kan jo ikke kjøre! Hva er det du snakker om? Å, hei! Hei, Sand! Hei! Hvordan det går? Det går bra, men jeg har litt dårlig tid, men jeg må dra. Kan ikke du ligge med meg? Nei, nei! Faen! Nei, Jonas. Vi stek. Kom, nå stek vi. Vi stek. Hva faen må du alltid lage bråk da? Faen, går det bra, det kommer sånn. Nei, ja. Sikker. Men, ja. Vi kan jo bare dra da. Det går fint. Hvis vi vil det. Jeg tror det er en ting jeg må gjøre først. Er det en av dere?
Jeg har kjøpt siste jul på Stalin. Og det er ferdig, ja. Hei, Sandra. Hei. Har du noe på hjertet? Følte jeg måtte komme og si unnskyld. Ja. Ja. Det var tøffe tider. Ikke helt enkelt det her. Du får sette deg ned litt da, så får vi snakke litt sammen. Jeg hadde liksom en hel tale klar, men ja. Det der kommer ikke fram, liksom. Nei, jeg ser jo at du har det vanskelig. På den tiden som har vært, så har det vært kjempevanskelig for meg. Vanskelig å tilgi, sant? Ja. Ja. Men likevel så er jo det kjekt å se deg på festen. Og ja. Se deg blant alle vennene mine. Og så jeg vil jo gjerne at du skal bli. Det var liksom... Det var ingenting jeg gruer meg mer til når jeg satt i cella enn å komme ut og treffe deg igjen. Men nå er det på en måte gjort. Ja. Jeg savner Henrik så innmari mye hver eneste dag. Men så er jo det sånn at jeg har jo kjent deg så lenge også. Så hvis vi tar en dag av gangen nå, så skal du se at kanskje tingene ordner seg. Så. Nei, jeg burde kanskje gå. Men jeg er i hvert fall glad jeg kom. Dere hadde ikke snakket med Toril, hadde dere? Det gikk jo bra da, gjorde du ikke det? Fy faen. Det gikk jo bra, ikke sant? Jo. Ja, det gjorde det da. Du husker det, ikke sant? På denne festen til Amanda. Ja, sant. Henrik. Jeg husker det. Hvor faen var det ble han, egentlig? Hvor... Du, jeg tror han bare gikk opp på dass. Men sånn, alle trodde han gikk ut av en eller annen grunn. Så han var borte så mange timer. Så da var han nærmest sendt på meg søkeaksjon. Men du har snakket om å ringe lensmann, men ingen kan gjøre det. Vi måtte litt prøve å låne bil til faren din. Og jeg var full av spyr, pappa. Ja, ja, ja. Ja, det blir. Få en tid på oss. Ja. Jeg synes vi må ta en skål for den da, Henrik. Jeg synes jeg har bare... Holder etter den der en gang her, altså. Kjeft, da. Skål! Skål! Woo!